Det veier litt dette greiene her. Sånn, hei. Da har jeg vært ute i garasjen og hentet dette fatet, nei, minijunien med Ringnes julebok ølsett på. Sånn. Og da ser jeg da har julebok-tilten våknet til liv igjen inne i bryggeriet her. Jeg har stått ute i garasjen på Cold Crash i 2 uker. Jeg har hatt litt mye å gjøre det siste, så den har bare blitt stående der i påvente at jeg skal fate den. Og det skal jeg gjøre nå. Da har jeg klargjort et fat her. Tømt det for luft med å pumpe starshine gjennom det. Så kjenner jeg at jeg må bare få igjen pusten etter at jeg har hentet den igjen inn. Så jeg var jo litt i tvil hvor mange liter øl får jeg. Ja, det veier litt. Så det er vel noen liter øl på det. Ja, da har jeg fått tilbake pusten litt. Så da skal det fates. Jeg måtte jo sette den på Cold Crash ute i kjøleskapet jeg har i garasjen. Fordi kjølekappen begynte å lekke etter noen dager. Det nevnte jeg i en av de tidligere videoene i høst. Så nå har jeg fått 2 nye kjølekapper av Brutals, som erstatning for den som ikke stykker. Så når jeg er ferdig å fate, så skal jeg ta kjølekappet og den glykolkappen. Glykolkappen er det som har gått lekk. Og se hva er det som forårsaker den lekkasjen. Og rapportere det til Brutals, for det ville Øyvind i Brutals veldig gjerne vite hva som var grunnen til den lekkasjen. Jeg har jo ikke hatt en pumpe som er veldig sterk. Det er de standard glykolpumpene oppe i den glykolkjøleren inne i hjørnet der. Så det burde jo ikke være derfor den har gått lekk. Og jeg spurte også, er det ikke meningen å ha den der kjølekappen, altså neoprenkappen her, utenpå den glykolkjøleren? Og det sa han i hvert fall ikke at det ikke var, så ja, vi får se etterpå. Først så kobler jeg på den der Plato-vekta her. Sånn at jeg ser hvor mange kilo, kilo øl jeg fatter. Da bare setter jeg den under fatet. De der platovektene, de har jo Plato trua med å sette ut av drift. For det er jo koblet opp en skytjeneste, og den skytjenesten er vist hardkoda inn i hardwaren på disse vektene, og det er vist en dyr skyløsning og så videre, sånn at de har funnet ut at dette gidder vi ikke å supportere lenger. Utrolig irriterende. Jeg har heldigvis bare én som platovekt, men jeg vet jo om folk har jo 10 stykker. Det er jo penger rett ut av vinden. Det er jo verdiløs uten å kunne koble den opp til skyen, sånn at du kan lese av på appen på telefonen din vekten, for det er jo ikke noe display på den eller noe sånt nå, så uten internettforbindelse er det jo den, ja, hva er det de sier på engelsk? Just a paperweight. Så, ja, veldig unorskt å bare discontinue et produkt på den måten der. Ja, det har vært litt kontrovers rundt det greiene her, har jeg skjønt. Jeg har vært litt sur på det selv. Også, jeg husker ikke helt når det skal ut av drift, men jeg lurer på, er det om cirka et år, neste høst? Sikkert noen som ser på som kan kommentere det. Men i dag skal den i hvert fall virke. Så da får jeg ta frem telefonen min, og så finne frem den Plato-appen. Og så nullstille den med dette tomme fatet oppå. Skal vi se, keg setup. Tare. Står det 290 gram, og nå står det 0. Sånn er det, hvis du ikke har sett den, så er det sånn den appen ser ut. Og så når jeg fyller, så vil jo den gå oppover, ikke sant? Så ser jeg da hvor mange kilo øl jeg får. Ja, en kilo øl er jo cirka en liter øl, justert litt for Final Gravity selvfølgelig. Da skulle jeg egentlig bruke den der MacDaddy-filtret mitt og fate den juleboken med, dette her. Dette fatet er jo det Freshwort-kittet, IPA-en, som jeg lagde for noen uker siden. Som jeg forresten skal teste nå smake på fra kegelateren nå etterpå. Jeg glemte å vaske det. Så jeg orket bare ikke å styre med det nå, så da blir det bare slange, som nå er starshina, og fløsja for luft.
Og så bruker jeg den her til å bare overføre ølet med. Så da setter jeg det bare forsiktig på først, uten å klikke det helt på. Skal vi se, det er øl, og det er øl. Skal vi se hvor mye trykk det er på her nå. Ja, det var ikke mye trykk på. Det har gått helt i... Helt punktert, nær sagt. Det trykket faller jo når temperaturen faller. Så jeg må ha på litt CO2 på den. Det er inn på siden her. Det står fra jeg fløsjet fatet i sted, så det står på nesten 1 bar. Og nå stiger det her, ser jeg. Sett den litt høyere, sånn at det er litt høyere trykk på det, den enn den når jeg skal overføre. Sånn at det renner i riktig vei på grunn av trykkforskjellen. Skal jeg bare finne det lille kamera, eller det andre kameraet mitt her, og bare filme kjapt her sånn. Så du kan se hva jeg holder på med. Så ja, der ser vi at det nå er, ja, nærmer seg 1 bar på den måleren der. CO2'en inn her, og ølet ut her, men jeg har ikke klikket det helt på ennå, jeg har ikke banket den på. Og så er det vekten av der, og så er jeg bare strøm borti hjørnet der til den vekten. Ja, så da er det ikke noe mer hokus pokus enn det, der klikker jeg på her først. Se hva som kommer opp i slangen her, om det er noe groms eller hva det er. Ser greit ut, det lille som kom opp der først. Og så klikker jeg på ølkoblingen her på fatet, og så ser jeg at det blir mørk farge inn i slangen. Det er et godt tegn. Ja, nå glemte jeg å resette den vekta med den der koblingen på, det veier jo noen få gram, men ikke så veldig mye, så det er ikke så nøye. Da kan jeg følge med i appen, skulle jeg til å si, men så kommer jeg på at jeg har jo glemt å teste den der spenning valven som jeg må gjøre på fatet da, for ellers så vil det jo bare stoppe å renne når trykket lignes ut. Så da har jeg på den der, så har jeg den ut over kanten av fatet, så hvis det begynner å dryppe ut øl her, og det skjer vel ikke det i dag, for jeg har jo ikke, jeg får nok ikke helt fullt fat. Sånn, og hører du kanskje på mikrofonen her at det begynner å suse. Så da slipper den litt av overtrykket, sånn at det hele tiden vil komme mer øl på. Så var det det jeg skulle vise. Nå har jeg glemt hva det var, jeg. Hva var det jeg skulle vise for noe? Jo, det var det. Fy faen. Da står jeg her og prater, rett, og husker jo ikke hva jeg holder på med. Nå står det at det er 500 gram øl på det fatet. Skal vi se. Slipp opp litt mer. Ja, så da følger man med her sånn. Så er det liksom en indikator da på ølet. Dette er liksom fatet. Jeg satt at det er et 19 liters fat. Så er det så mye øl av totalen. Og så får man opp lyst her også. 1,7 kilo er det det står der nå. Jeg kan jo ta en screenshot her. Så kan legge det på skjermen nå. Så kan man jo legge inn sånn, hva er fine gravity inn, og sånn du kan regne ut alkoholprosent og sånn, men det gjør jo Brewfather for oss i stedet for. Så nå begynner nok den tilten her, har nok kanskje rapportert inn til Brewfather nå. Den har jo da ikke rapportert inn siden 21. oktober, da var da jeg bar den ut. I dag er det 3. november, søndag. Så ja, da er det bare å stå her og vente egentlig og se på at det fyller seg over. Og når det er gjort, så skal jeg da sjekke kjølekappen. Så skal jeg gå gjennom litt på den kegrateren. Fortelle litt om hvordan den har vært og hatt den. Jeg har hatt den snart i 3 uker nå. Og så smake på den IPA'en fra den. Ja, jeg kan jo gjøre noe fornuftig da, mens jeg står her og venter på at ølet skal flytte seg over fra den ene til den andre beholderen. Jeg kan jo åpne denne pakken som jeg fikk av Bluetooth. Får vi se, der er det sånn. Oi, det kniver i hånda greier. Skikkelig trygt.
Yes, der det som ventet, to nye sånne glykolkapper, for det har de sagt at jeg skal få, og så har jeg fått to sånne coasters også. Takk. Legger de inn i her. Ja, se her, jeg har noen fra før. Herregud. Ja, men det alltid kjekt å ha Bluetooth-coasteret. Samle de litt bedre og legger de der, sånn. Ja, det Øyvind i Bluetooth sa når jeg varslet om at den hadde gått lekk, var at han sa at jeg kanskje har fått en sånn prototype. Så da det vel kanskje en erfaring de har gjort tidligere, at i prototypene så har det gått lekk. Så dette ser altså sånn ut, som da regner med at det ikke prototype dette her. Da. Sånn ved det første blotte øyet, nær sagt, og sånn når jeg husker den ser ut, så ser det jo likt ut. Men det kan jo være noen tekniske spesifikasjoner her som ikke lar seg avsløre ved å bare se på det. Pluss at det er jo, ja det må jo i hvert fall være en måned siden jeg satt den på. Så man husker jo ikke alle detaljer i løpet av en måned. Så da de i hvert fall der til jeg får tatt av den. Ja, jeg må bare si det. Bluetooth kundeservice bare helt utrolig. En kjølekapp og godtestykker. Fikk to. Det er bra. Ja, nå det begynner det faktisk å bli fullt. Jeg ser jo på kondensen at det helt opp dit nå. Og her i den plateau-greia så står det 17,4 kilo der akkurat nå. Så det ble ikke så lite øl som jeg frykta. Det var jo den jeg på brytelsen hvor jeg åpnet opp når jeg ferdig å koke, så bare faen hvor øl hen. Det var jo nesten helt tomt nede der. Så jo toppen av den turbinateren som stakk opp. Så ja, nå ser jeg, nå ble det litt gromsete der av det som kom ut. Og siden jeg ikke kjører filter i dag, så det jo greit å ta den av. Det gromset som kom over nå, det vil jo selvfølgelig bare legge seg i bånd etter hvert da. Så da får jeg se hvor mange kilo, altså liter øl, 17,82, screenshot av den, 17,82. Jeg tørker litt da med sånn tørkepapir her. Da det bare å koble av spenningen, og så koble av her med litt tørkepapir klart. Sånn, jeg har sagt det før, tørkepapir i bryggeriet, det undervurdert, det må du ha, altså. Sånn, av med det, og så det da for å merke fatet, hva slags øl det jeg har på det fatet. Da har jeg lapper inni her, og så har jeg spritus, og så har jeg en teip. Og da skriver jeg bare Ringnes julebok 2024, og det min batch nummer, og så teipen. Så jeg gjør det så enkelt som det mulig å gjøre det, bare skriver sånn, og så fester jeg da med en teip over her, hva slags øl det på. Tidligere så drev jeg og printet ut etikettene mine i stor utgave og klistret på og greier. Og det helst ikke styret med å få det av igjen og grei. Og disse fatene skal jo tross alt bare stå inne i en kegerater eller en kiser, så skal du drive og ha sånn grafikk på de fatene for. Ja, det var bare tull, fant jeg ut av. Så enkelt og greit. Da får jeg fjerne dette fatet her, setter ut i garasjen etter hvert. Yes, da var det rydda litt unna. Ja, det er ganske tomt nå, så jeg fikk nok med meg det aller meste. Da får jeg bløa trykket. Skal vi se, det blir det. Da får jeg bløa trykket og se hva som feil med den glykolkappa. Sjekk. Den CO2-røyken nede her, da. Å, Gud, det grisete flyteball. Ja, da har jeg fått tømt og skylt den av litt, og fått av kjølekappa.
Da er det bare denne glykolkappa igjen. Da er det da altså en lekkasje her et eller annet sted. Hvor kan det være? Hohoho! Jesus Christ! Den var fortsatt litt våt. Nei. Det ser jeg ikke sånn umiddelbart her nå. Det ser helt fint ut. Men det vet jeg jo at det ikke er, så jeg må vel kanskje fylle den med vann der et av søren jeg var. Hvor langt jeg gidder å gå for å determinere hva som er feil her. Nei, jeg vet ikke. Men har jeg fått en prototype, eller har jeg fått det samme som denne? Det ser veldig likt ut. Så det er ikke sikkert at dette var en prototype. Men vær så god, Bluetooth. Dere får kikke litt da, og se. Er dette prototype eller ikke? Jeg vet at noen driver og sier at de har vasket disse her i vaskemaskinen. Hvordan er det dere gjør det? Hva slags program og temperatur har dere brukt? Er det noen som vet det og gidder å skrive det ned i kommentarfeltet? For den tenker jeg at det er lyst til å vaske i hvert fall. Ja, da bare si kjapt om gjæringsforløpet på den juleboken. Det var jo den der 100 grams pakka med tørrgjær som jeg hadde da oppi de ca. 20 literne. Og ja, ta en screenshot her av Brewfather. Ser jo det at den gikk kjapt ned, den utgjæringen på den røde linja. Det freste av gårde ble fort utgjæret. Og så hvis du ser på den blå linja, det er jo da først temperaturkontroll på den, og der hvor den brått går opp, så er det jo da hvor den gikk i stykker. Så sto den bare her i romtemperatur og gjæret ut. Og så der hvor den begynner på en sånn svak bue som går helt ned til 4 grader, eller litt under 4 grader der. Det var da jeg satt den på cold crash ute i garasjen, og så var det jo nå i sted da når den begynte å registrere igjen at den registrerte litt under 4 grader der. Så det er temperaturen der, for den ser litt rar ut. Og det samme med den røde linja, den hadde jo ikke kontakt den heller da. Så sånn er utgjeringen. Nå kom jeg jo på det etter at jeg var ferdig å fate. At jeg glemte å måle FG-en på den. Men ølet står jo i fatet det, så jeg kan jo bare ta en skvett etterpå og måle det. Fordi det stoler jeg ikke på tilten, hva den sier. Den sier vel at det var 10-18 i FG. Det kan godt hende at det er det. Men jeg stoler ikke på tilten på nøyaktighet på Final Gravity. Ja, og da var det siste på programmet her i dag, denne kegreteren. Sist uke så la jeg ut video om pakka den opp og satt den, monterte den og så videre. Selv om det er en uke siden på YouTube, så er det faktisk 2,5 uke siden i virkeligheten. Så jeg har jo hatt den nå såpass lenge at jeg har jo litt erfaring med den. Så her har jeg satt frem denne boksen med strips, og så, hva i all verden har nå det med en kegerator å gjøre? Jo, det skal jeg vise deg nå, fordi det er jo 4 ølkoblinger inni her. Og for å vite hvilken ølkobling hører til hvilken kran, så kan vi åpne opp her og se. Her står det da en ølkobling, og på den ølkoblingen har jeg satt 3 strips. Og hvorfor har jeg satt 3 strips der, tror du? Kan det være fordi det er da ølslangen til kran 3. Så jeg bare søkte meg fram og fant ut av hvilken som var 1, 2, 3 og 4. Og utrolig nok, husker jeg når jeg gjorde det, så den første jeg prøvde, det var kran 1, den andre var kran 2, kran 3 og kran 4 i kronologisk rekkefølge. Det var flaks. Her ser du, den er 4 sånne strips på, så da er det kran nummer 4, stoutkranen min. Ja, så ja, den der, hvis du lurer på hva det er, så er det den der beer gas-regulatoren, sånn at man får nitrogenblanding i stout, blant annet. Så der har jeg en sånn Guinness-klone. Så høyden her da, det er jo ja, kjempegod plass, er det jo ikke, men man trenger ikke så veldig mye mer plass heller. Og jeg har jo den der lille tappekranen her, altså siden det er plass i 6 fat, men bare 4 kraner der oppe, så kan man jo, hvis man vrir fatet med ølkoblingen riktig vei, så er det jo faktisk plass til
å ha den her der, sånn at du kan tappe øl fra de fatene du ikke har en tappegran koblet til. Da. Så skulle jeg ha tappet her nå, så måtte jeg ha vridd fatet sånn at den kommer ut hit, da, så kunne jeg stått her og tappet. Og den her en ganske kul sak. Det en sånn forbedring av disse gamle piknikslangene. Og så når du stopper å tappe, så drypper det ikke. Det veldig fint. Sånn ser det da ut inni med ferdig oppkoblet med 6 fat. Her nede så det kanskje noen som kjenner igjen en sånn Netatmo temperatur og CO2 og fuktighetsføler. En sånn har jeg hatt i kiseren min i alle år, og nå har jeg satt den inn der. Og der står et glass med vann. La meg forklare hvorfor. Netatmo-måleren, temperatur- og CO2-måleren, den har jeg der. For det første ser jeg hvor kaldt er det i gamle kiseren min, og nå i denne kegereteren. Og samtidig, og ikke minst viktig, CO2. For da måler CO2 opp til 5000 ppm. Og da ser jeg jo om jeg har fått en CO2-lekkasje inni boksen. Så jeg har jo en app, og så får jeg varsler, ikke sant? Nå det over 2000 og så videre, så da kan jeg følge litt med og være litt på alerten da. Så det har faktisk reddet CO2-lekkasjer flere ganger i den gamle kiseren min. Du ser jo her på den 4-kilosen som jeg hadde stående inne i den. Der har jeg jo satt på en lapp. Når var det jeg byttet den sist? Det 2 år siden. Så det har så lenge varer det når den ikke lekker da. Så det jeg vet ikke hvor mye som igjen her. Det sikkert en del igjen fortsatt også. Så veldig lurt synes jeg da å ha en sånn CO2-måler inni. Og så kan man også følge med på temperaturen. Går det gærent så ser man ned. Det var sånn jeg oppdaget da, den forrige ikke-stykker, for det ble plutselig aldri kaldere enn 12 grader inn i den. Det glasset med vann står der fordi jeg tenkte jeg skal vise dere nå hvor kaldt det inn i den. Så det vannglasset har stått der i... Skal vi se, jeg må skru på den her. Ja. Det har stått der i... Ja, 2 uker kanskje, eller noe sånt nå. I hvert fall 1 uke, husker ikke helt det. Så da skjønner jo at man kan måle temperaturen på det ølet man tapper ut, men da har du jo et glass som kanskje romtemperatur, og så blir det litt falske avlesninger. Så jeg tenkte, jeg tar bare et sånt glass med vann som står der. 5,2 grader står det der nå. Grunnen da, til at jeg begynte å måle det, var fordi jeg synes ikke ølet ble skikkelig kaldt oppi den. Det jo en sånn STC 1000 som står på baksida der, og er stilt inn på default 3 grader. Og så kan man jo stille den helt ned til 0. Når den på... Skal vi se, nå har jeg stilt den til 1,5 grad, og da det 5 grader, cirka. Så den gir da 3,5 grader varmere enn du stiller den på. Og jeg tror det fordi når den på STC-en så har du også andre parametre som du kan stille, og det den der thresholden eller hva det heter for noe. Når den kjøler ned til target, som nå 1,5 grad, så vil jo etter en stund så vil temperaturen inni her stige, og hvor mye skal den stige før den begynner å kjøle ned igjen? Jo, 3 grader. Og 1,5 pluss 3 4,5, det jo nesten 5. Så jeg tror det at du får den ikke kaldere enn det du stiller den til, pluss 3 grader cirka. Så stiller du den til 0, så vil du kanskje få 3 grader. Ja, jeg synes, altså tidligere så har jeg hatt på 8 grader på den gamle kegereteren. Men jeg synes nå på 5 grader, da det iskaldt. Det føles iskaldt når jeg tapper det. Så da har jeg forklart det. Det min erfaring med det på 2,5 ukes tid. Hvis du hører nå på støyen, det noen som har spurt meg, hvor mye støy er dette her? Ja, den lager lyd, det gjør den. Skal jeg bare rydde unna dette vann og termometer her først, så får vi det unna veien. Sånn, hvis du hører her nå da, jeg regner med at mikrofonen min som her, trådløs mikrofon, den fanger opp
lyden fra bråket I bryggeriet mitt. Sånn, hva den lyden? Jo, det glykolkjøleren. Jeg skrur av den, jeg. Her, skal vi se, bare sånn, få av den. Da kan vi høre her nå, når jeg har skrudd av den glykolkjøleren. Nå går det en vifte som blåser kald luft opp I tårnet. Og nå går kompressoren, for nå ser jeg at det står 3,6 grader her. Vi kan gå helt inntil. Det det meste den støyer. Den setter I gang forresten, I det den når da 4,5 grad da, I mitt tilfelle, og kompressoren kicker inn, så lager den litt sånn lyd. Det går over etter et par sekunder. Så sånn høres det da ut når jeg står litt unna den. Det en susing. Det samme det med den kegretteren jeg har oppe. Det også en sånn slange inn I tårnet som blir drevet av en vifte. Den kegeretteren oppe, den har en litt sånn skrapete lyd når kompressoren går. En sånn... Ja, dere som har den samme kegelen Series X kegeretteren kjenner sikkert igjen den lyden når jeg prater om den. Den lyden ikke her, dette mer som en sånn vanlig kjøleskapskompressor. Den liksom bare durer litt uten å lage en sånn rar lyd. Så sånn høres det ut. For min del her I bryggeriet ikke det noe tema, altså det ikke et problem på en måte. Du hørte jo det når jeg skrudde av glykolkjøleren, hvor utrolig mye mer den bråker da, enn denne. Men det klart, skal du ha den I stua eller på soverommet, det kanskje ikke så mange av det der, med mindre det det første du må ha om morgenen en øl. Da kanskje det vil finne tenke at det jo bråker litt I stua, jeg vet ikke om jeg ville hatt den der det ja, jeg videreformidler bare audielt hvordan støyen fra den for meg her sånn, oppleves det ikke som plagsomt og så hvis jeg åpner døra, så vil du høre at det blir litt høyere lyd kan bøye meg ned så mikrofonen fanger opp. Da det en vifte, du ser at det blåser litt på de der lappene her også. Så det blir jo betydelig mer stille da når jeg lukker en døra. Skal jeg holde kjeft? Sånn. Jeg har sett at det en av- og påbryter på den... I den forrige videoen så kalte jeg det ser ut som en PC-vifte. Der har jeg sett at det en av- og påbryter. Jeg har ikke trykket på den enda. Jeg vet ikke om den skruer av den vifta eller hvordan det Så det lyden. Jeg var jo ute etter en arbeidsbenk. Det var en som gratulerte meg med en ny arbeidsbenk når jeg fikk denne. Takk for det. Den fungerer jo som det. Dette jo rustfritt stål, og det på godt og vondt. Vi som har litt annet rustfritt stålutstyr vet jo det at det blir jo, kan jo bli flekket da, så hvis jeg gjør sånn. Så, ja, I hvert fall så kan fingermerkene mine synes. Før jeg begynte å filme her nå, siden jeg skulle filme den da, så dro jeg over med en sånn der GIF Easy Wipes-greie, bare for å få vekk litt sånn som... flekker som har blitt på den da. Og så har jeg bare lagt et av de dryptrøya jeg hadde fra tidligere, bare oppå. Så når jeg bruker den, har jo brygget to ganger etter at jeg fikk den, da har jeg bare satt det der, og så kan jeg sette litt ting oppå her sånn. Så den fungerer også som arbeidsbenk. Så jeg veldig fornøyd med den, det må jeg si. Den virker veldig ordentlig bygd, robust og solid. Det ikke noe... Her liksom, altså det ordentlig sak. Den jo hele greia, selv om det svart lakkert på sidene og bak, så det jo rustfritt stål under lakken. Så det jo en ordentlig solid sak. Og sånn plassering av fatene, det akkurat plass til 6 fat, og så har du litt plass da, der hvor jeg hadde vannglasset mitt I sted.
Og så det, du kan jo sette inn et eller annet, kan du ha en brusflaske der eller en ølflaske der, jeg vet ikke. Så, men det du får ikke inn mer enn 6 fat, for å si det sånn, da det slutt. Og den slangen som blåser kald luft opp i tårnet, kjenner jo det helt klart at det kaldt her. Helt opp her det kaldt. Ja, litt varmere ut på siden her, og litt kjølere i midten, naturlig nok da. Og grunnen til at man har kjøling opp i tårnet er jo for å holde ølslangene og litt av kranene og alt dette her kaldt, for at det ikke skal skumme så veldig mye når du tapper deg en øl. Ja, men det viktigste da med kegeretteren, det er jo selvfølgelig at den kan servere meg øl. Og da tenkte jeg at da passer det greit å ta en tapp av den IPA-en fra det Freshwort-kittet som jeg brygget tidligere i høst. Nå den her på kran 3. Her det, ja, for å ta det, jeg hadde jo episode med øletiketter her. Her det da Hoppenheimer, som jeg har kalt den IPA-en. Lag denne flotte etiketten her med AI. Det da DALI 3 image, eller bildegeneratoren, som har laget dette her. Og AI er jo helt håpløse på tekst. Så her ba jeg om at det skulle være en IPA som heter Hoppenheimer. Da har jeg for så vidt klart å skrive Hoppenheimer helt riktig, så vidt jeg ser. Det skal den jagge meg ha for det er ikke ofte at de der skriver ting riktig. Og så står det HIPA beer. Det er vel en IPA beer, kanskje, vet ikke. Ja, det er litt tilfeldig hva man får av disse AI-generatorene noen ganger. Jeg tenkte jeg skulle lage meg en The Next Batch logo, for det har jeg fortsatt etter mange år enda ikke klart å lage en skikkelig logo da. Så dyttet jeg inn i det der AI-greiene at lage en logo, YouTube-kanal, den heter The Next Batch, og den skal inneholde teksten The Next Batch. Og ikke noe annet. Og da fikk jeg den her, The X-Batak. Så, det må være den østeuropeiske versjonen av The Next Batch, som heter The X-Batak. Så ja, det er litt så som så. Men da prøver vi en IPA, kran 3. Og da det jeg sa, det så disse paddock-kranene, jeg liker de, for det så dunk. Sånn, skummende deilig øl. For da får jeg jo testa både skjenkeøl fra kegeretteren, pluss at jeg får jo testa denne IPA-en. Det lukter deilig. Her tok jeg jo da tørromla med 100 gram sitra og 100 gram mosaikk etter en uke. Og så så jeg jo at Brewshop har jo kommet med forslag til humlekombo, for dette er jo dette IPA-basekittet, hvor det bare er vørteren. Og da hadde de tatt det samme som meg, 100 gram av hver av de på 7 dager, men de hadde også tatt med 50 gram av hver på dag 2, eller hva det for noe, altså under aktiv fermentering. Det gjorde ikke jeg da, så... Sånn utseendemessig, det ser bra ut, det tokte. Det en anelse mørkere farge enn det IPA-ene mine vanligvis pleier å bli, og før du tenker oksidering, nei, den ikke oksidert, det bare litt mørkere farge. Da sier jeg skål, og så tar jeg en slurk IPA. Det var godt med øl nå. Jeg har holdt på i mange timer her i dag, så det deilig å få litt belønning i form av øl. Ja, det er en god IPA dette her. Nå er det jo kanskje min feil at jeg ikke tørromlet eller tørromlet mer enn den ene gangen. Og kunne jo hatt mer enn det selvfølgelig, mer enn 200 gram. Så, men det er mye aroma her, og det er lenge siden jeg har brukt den sitra-mosaik-komboen, og fader, den er utrolig god, den komboen, altså. Det er en skikkelig bra humlekombo. Hørte du at det ble endring i lyden her nå? Nå skrudde kompressoren seg av, nå er det bare vifta som står og går. Da fikk vi med oss det på firma. Ja, nå står det 1,5 grader her, da har den nådd det han skal, ned på nedsiden. Nå kommer han til å stige til 4,5 før den starter igjen. Så dette er da bare vifta.
Sånn høres den ut når jeg står helt inntil den. Og kan jeg gå litt lenger bort, så det ser sånn ut. Så jeg hører den jo. Ikke noen tvil om det, men det er veldig greit å ha kjøling i tårnet. Så. Ja, så sånn er det. Men IPA'en da. Det er jo veldig mye mer lettvint med disse freshwater-kittene. Helt klart. Du slipper hele bryggedagen din. Du bare heller det rett oppi, og så er du ferdig med det. Tør om det etter en uke, hvis det er IPA. Men du får jo da, skal jeg si, annen manns øl. Det er ikke ditt produkt. Ja, men du får øl. Du får en god IPA. Det er jo milevis mye bedre enn det du får kjøpt på butikken, for å si det sånn. Og prisen blir jo lavere også per halvliter, eller per volum. Men jeg foretrekker å brygge mitt eget øl. På den tanken her nå, så står det en batch med IPA som jeg brygget for forrige helg. Det kommer YouTube-video om den også. Da er det, den vil være litt lysere på fargen og litt mer smak. Da. Jeg føler at kanskje munnfølelsen her er litt mer vassen, for å si det sånn. Altså litt tynnere munnfølelse. Men for innsatsen du legger i det, du bare tapper over på tanken og gjærer ut, så får du jo ekstremt mye øl for tiden du investerer i det. Da. Så ja, nei, det er en veldig god øl. Og det som var eksperimentet mitt denne gangen med det freshwater-kittet, det var at det var et kit jeg hadde hatt stående veldig lenge. Det var jo rett ved å gå ut på dato. Nå, når jeg er på 3. november, så har den jo allerede gått ut på dato. Jeg husker ikke hva det sto. Jeg er 25. september eller noe sånt nå, så jeg tappet det og begynte å gjøre det rett før utløpsdatoen. Og det er vel et år. Så det merker jeg ingenting til, at dette var et år siden mørteren ble brygget. Det har holdt seg helt topp. Det ville jo, hadde det kommet noen kontaminering inn i den posen, så ville jo den ha eksplodert av det hadde begynt å gjære. Så det har jo, sånn bakteriemessig sett, så har det jo gått helt fint. Det ser man jo beviset på at posen er i orden. Men smaken kan jo bli litt slappere der, ikke sant, over tid, men det vil jeg ikke si at det har sammenlignet med den jeg gjæret ut når den var helt ny. Så tid investert mot hva du får i glasset til slutt, så er helt klart tingen med freshwater kit. Men jeg kommer til å brygge mitt eget øl fortrinnsvis, og så blir freshwater kit litt sånn, prøver litt innimellom. Så jeg har flere freshwater kit liggende som jeg skal lage nå. Etter hvert som nå er den blitt tom igjen, den minnen din, så nå er det klart for nye ting. Så det er jo måten du kan jo teste nye ølstiler på også. Kjøpe et sånt kit, og så ser du, ja, dette var bra, og så tenker du, ja, da kanskje jeg kan lage bryggere selv, og så vil jeg gjøre de og de endringene. Fordi oppskriftene følger vi jo alltid med. Du kan jo se på ølsettet som tilsvarer freshwater kitet, hva slags matblanding og omblekombor bruker de her. Så, da sier jeg takk for at du så på denne episoden, og skål, så snakkes vi neste episode. Da skal jeg brygge den pilsen som står der. Brygget den allerede, den står der, og så skal jeg brygge neste uke. Dette er jo magisk hvordan YouTube fungerer. Skål!